Og Cuba Michael Fisasjon, som nærmer seg målplassering. Og har gjort et kjempeløp og fått en ørliten duke til Abu Josefa. Men dagens vinner av Hytteflamila der på, skal vi se, offisiell tid. Gratulerer med innsatsen, gutter. Og så har vi Anette Kibrad på vei mot mål som nummer tre i dagens Hytteflamil. Gratulerer. Da skal vi vente spent på de neste løperne som kommer oppover. De som er på vei oppover nå, det er Senai Fitzasian. Vi har Stian Øvergård Årvik og Simen Hallehaugen. Som løper i 18-19-årsklassen. Suveren seier der. Marius Vedvik kom i mål på... ikke det. Det var... skal vi se om vi får noen oppdatering her. Det blir... det er alltid like spennende. Der har vi den på plass, vet du. Vi har Simen Hallehaugen inne på 30-22. 30-20 og 30-19 da på Stian Øvrig Årvik og Senai Fitzasian. Så har vi også Kishe Bako, som er på vei inn til målpassering. Petter Rytal har kommet i mål på tiden 30-46. Det ble 30-50 på Kishe. Så har vi neste mål i mål der, som er da Jens Bøhmer fra Gular, 30-59. Og på bakken så har vi Caroline Bjerkeli Grøvdal, som begynner å nærme seg... som har meldt fra... Der har vi Caroline med til nok en seier i dameklassen. Gratulerer! På tiden 31-25. 31-25. Gratulerer! Gratulerer, Caroline! Da har vi også fått en ny bestetid i dameklassen. Veldig bra, den har stått i, det var fem, som vi sa tidligere, femårsjubileum. Kan være greit å markere, og en solid innsats der. Isbjørn Mørk er på vei opp mot målpassering, meldt nede i svingen i hvert fall.